Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Black Ops 3. Vi skal spille litt mer zombier, vi skal spille et nytt map. Vi spilte Nakhtiron Toten i forrige video, så nå tenkte jeg vi skulle spille Verrukt. Electroshock Therapy, Chemically Engineered Beverages, Hordes of Undead Nazis, Find the Power to Unite and Send Them Back to Their Graves. Ok, og jeg bare sier det. Det her er tre ganger jeg prøver å få en bra runde på denne mappen her. Første runde da kom jeg ganske langt da, det skal jeg være ærlig å si, men jeg var ikke fornøyd. Jeg ville gjerne, jeg rakk bare å skru på strømmen og så åpne et par dører, og så var jeg dev. Og, men forrige gang nå, så kom jeg bare til runde 4 eller sånt nå, for det som er problemet mitt er at zombier, plutselig er de bak meg. Jeg hører de ikke, jeg ser de ikke, plutselig så blir jeg bare slått en gang, prøver å løpe vekk, og så blir jeg slått en gang til, og dever. Og derfor prøver jeg liksom egentlig også å finne ut av hvor den fucking juggernaut, nei jugger, hva heter den for noe? Juggernog, hvor den er, for da kan jeg tåle mer enn to hits i hvert fall. Men de er jævlig god form, de zombiene her, fordi plutselig er de bak meg, og det er utrolig irriterende. Ok, jeg får ta bubblegummen. Håper at jeg får den jeg trenger. Nå ble jeg han der asiatiske duden igjen. Vanligvis så prøver jeg, og den er jo rett her, ja. Herregud, jeg er blind. Ja, ja, da var den der, men jeg må seriøst bare kikke rundt meg hele tiden, for plutselig er de bak meg, og plutselig er jeg dev. Det har skjedd to ganger nå, og jeg er dritlei, rett og slett. Jeg vil bare ha en god runde her, hvor jeg rekker å skru på strømmen, og utforske litt. Ha det greit. Men zombiene skal alltid ødelegge det, av en eller annen grunn. De kommer seg veldig fort igjennom de vinduene nå, det skal de faen meg ha. Så nei, nå spawnet vi på denne siden også. Tidligere så har jeg spawnet, eller siste gang i hvert fall, så spawnet jeg på andre siden av den døra der. Ja. Nei, jeg må rett og slett bare prøve å... Ikke dæve, kan jeg få den jeg trenger? Fuck sake! Får ikke det candy jeg trenger, så jeg kan se de i forskjellige farger. Jeg må seriøst bare kikke bak meg hele tiden, snurre rundt, for plutselig er de bak meg, plutselig er de på siden. Det blir veldig fort party. For å si det... For å si det på den måten, sier de! Noen går, men de fleste føler jeg jogger. Slash spurter. Ok, ja. Men nå ble jeg ikke han der... Vanligvis liker jeg han der... Like vanlig så bruker vi styret han der russiske duden, han heter Nikolai eller sånt nå. Han synes jeg i hvert fall var veldig kul før. La meg få den jeg trenger! Fuck sake! Det er litt lettere å se dem hvis de plutselig kommer bakfra eller noe. Kommer seg så jævla fort i nå, det er det som er også litt bæsj. Det sa jeg i sted, men... Plutselig er de der! Ok, double points. Jeg vil bare samle inn points. Get those points! Ok, 4000 points, det er bra det. Ok. Kan jeg please få denne, jeg skal ikke bruke penger. Kom igjen da. Give me the one that I need. Fucking shit. Jeg har den på, har jeg ikke det? Stemmer, jeg har den, ja. You die with no honor. No honor. No honor for you. Det er vi snart instakill. Der, ja. Vi må begynne å bevege oss. Åpne her. Og så driter jeg i. Jeg tror jeg sa det... Nei, jeg vet ikke om jeg sa det tidligere eller en av de gangene jeg feilet, men ifølge en eller annen dude på... som har kommentert på...
blessings come from above. Kommentert på Black Ops, en av Black Ops-videoene i hvert fall, så sa han at herregud, hvorfor bruker du MP40? Den er jo så ræva. Den er jo så dårlig. Men altså, jeg har alltid likt MP40, ja. I hvert fall i dette spillet. Og det er jo mye bedre enn å ha fuckings pistol eller en dårlig... Ja, se, så spurte han som faen. Er det bedre det? Men nei da. Faen, hvorfor bruker du det våpenet? Det sutter jeg jo. Jeg bruker hva jeg vil, ja. Ok? Mister, og jeg har ikke peiling på hva han heter heller. It doesn't matter. Der, ja. Det var den jeg trengte, for nå kan jeg se de forskjellige farger. Litt enklere å se de. Spotte de. Spørs det hvilke farger vi får på de, da. Det er alltid spennende sted å se de. De er grønne, ja. Da er de som soldatene i fuckings Toy Story. Jeg håper at jeg kan få til en bra runde på det her nå, for nå tar jeg opp det her på et tidspunkt hvor jeg egentlig burde forlagt meg. Jeg skal på jobb i morgen. Men jeg ville gjerne spille litt mer zombier, for det var veldig moro sist. Så, ja. Ok, vi får skru på strømmen etter hvert, og passe på at ikke de ikke kommer bakfra. Det er ganske grei den korridoren her, da. Hvis ikke de kommer både forfra og bakfra, da, som de kan gjøre nå. Og de er jo jævlig glad i å spurte her. Double points. Now we can continue the fight. Now we can get lots of points. 5000 points, sa jeg nå. Jeg tror jeg faktisk skal fylle opp litt ammo på den MP40-en her. Jeg liker MP40-en, ja. Hører den. Ok. Men Juggernauten vet jeg nå hvor er etter å deva på forrige... Å faen, jeg skulle ha fylt på ammo på den. Nå har vi mysteryboksen her også, da. Strømmen er på. Jeg tror faktisk det er bedre å bruke... Åh, faen, det var den som boot opp, ja. Ja, så er det en jævla sniper. Ah, a useful weapon. Jeg må få noe bedre enn en sniper, ass. Ja, den kan være bra. Ok, skal vi se om vi rekker å komme vår, så jeg må ha juggernauten først. Jeg må seriøst tåle mer, hvis ikke så... Jeg kan ikke dabbe etter bare to hits. Det er i hvert fall ikke når det første hitet de klarer å få er gratis. Ok, det var én dør i hvert fall slapp å betale for. Sånn. Vi, det var 2005, var det ikke det? Her er... Nei, det var ikke her! Vent litt, hvor var den var på starten her, var det ikke det? Og vent da, jeg må spåne rett til siden av den, ja. Stemmer det. Faen jeg. I dag husker jeg jævlig dårlig, altså. Og det er det veldig dårlige tidspunktet av deg å komme nå. Ok, så er det Speed Cola. Jeg vet hvor Speed Cola er. Det er litt åpent sted å løpe her, er det ikke det? Se, plutselig er de ved siden av meg. Nå var det kanskje også fordi jeg ikke kikket så godt da, men fortsatt. Fortsatt ikke noe å plutselig bli hittet, fordi du... Jeg skal få en bra runde her nå, så fuck off. Hei, monster! Det kan nok hende jeg må skaffe en crawler etter hvert her. Du er ikke siste. Du er kanskje siste. Nei, jeg tror ikke det. Nei, jeg ser det er flere. Ok, hva faen er lite poeng jeg har da? What the fuck? Brukte akkurat points på Juggernog selvfølgelig da, men fader, det var fortsatt lite. Jeg tror jeg må åpne et par flere dører for han opp til Speed Cola også. Ok. Nei, jeg må nesten bare fortsette den neste runde, for jeg har ikke noen points. Jeg trenger mer points. Det hjelper egentlig å løpe rundt her. I verste fall, hvis jeg er nødt til å åpne en dør, så gjør jeg det. Må jeg, så må jeg. Funker jo ganske greit det våpen her da, PPS H41. De kommer. Jeg har lyst på Speed Cola. Den hadde ganske mye ammunisjon i... Det så jeg nå. Er det en type RPK for... Nei. Se, plutselig er de på siden av meg. Det er jævlig creepy. Jeg vil ikke ha den.
Må bare line de opp. Nå har jeg en crawler der borte. Jeg ser det. Wow! Wow! Prøv å holde den crawleren. Vi har crawler fortsatt. Ok. Ok. Lite pusterom nå. Nå har vi 6000 points. Jeg må opp og hente mule. Nei, mulekicken, sier jeg. Spill crawleren. Oh, motherfucker! Ok, kom inn her. Sånn, bare få drept så bare han crawleren igjen. Ser det kanskje ut at det er noe? Ok. Helsike. Ok, nå kommer jeg med til speed callen. Det er en double tap. Jeg tror ikke den er så bra. Du skyter kjappere, men du bruker også mer ammo. Det var den jeg liksom egentlig vurderte å skaffe sist, men jeg tror jeg dropper den. Kuda, det er en dårlig SMG. Eller ikke dårlig, men jeg liker den i hvert fall ikke. Og speed callen er her. Speed Cola, Juggernog. Speed Cola, speed up your life! Og så tror jeg skal åpne alle dørene så jeg kan løpe rundt. Det tror jeg burde gjøre. Men jeg vet ikke om det er noe flere vesper. ICR! ICR! Åh, hvor mye koster den? Det koster sikkert... Det koster sikkert 1000, ja. Fuck. Nei, jeg må åpne. For da blir det åpent gjennom her, og så får jeg bare skaffe den. Åh, fuck, den har lite ammo. Det er ikke bra. Da er i hvert fall åpnet, så vi kan løpe hele veien rundt, og så skaffer jeg meg ICR. Nå kan jeg som sagt løpe rundt, og det er veldig, veldig bra. Kapenta! Og så vet jeg ikke hvor backpunchen er. Jeg er litt usikker på. The unholy shall kneel before the might of the unholy. Nei, og så var den der da. Destruction reigns on the unholy. Den da kunne jeg ikke la være å ta. Den spawna rett ved siden av meg. Ok, ICR. Jeg bytter ut denne faktisk, for den hadde lite ammo. ICR er en av mine favorittvåpen i det spillet her, hvis dere ikke visste det. Jeg burde kanskje skaffe meg mulekick, ja, for da kan jeg ha tre våpen i hvert fall. Men jeg tror jeg skal prøve meg en gang på den her. Og der er Perk Cola. Det tror jeg er en halvdel av noe slag. 1005, ok, da sparer jeg til den. Nå har jeg ICR'en. Og hva er det her for noe? Haymaker. Er det en hagle? Det tror jeg. The fuck? It's the haymaker! Altid kikk rundt deg, for plutselig så er de der. Kommer du der, ja, koselig. Har du bra damage også? Hva nå enn det er her for noe? Åh, det er kleint det. Det var veldig kleint. Ok, Torque Cola er neste. 142 kills, not bad. Ja, vi får til en bra runde her nå. Det går fort da. Jeg føler det går mye kjappere nå enn det de gjorde... forrige video ble jo... veldig lang. Vi får teste ut en hagle her da, som sagt. Eller skal det være backupen? Nei, vi prøver den. Det er jo one shot kill. Det er ikke dårlig hvis du kommer nærme nok, i hvert fall. Se da! Deilig! Men du må være nærme nok, da. Og kanskje hvor du treffer, og... Men det er et veldig bra sted å løpe frem og tilbake, da, synes jeg. Du har mistet hodet. Dø da! Jesus! Nå tenkte du å løpe rundt uten et hodet i to timer da. That's not how
fucking humans work, man. Du er ikke akkurat et menneske lenger da, men... Den kommer alltid veldig sent. Så nei, nå er det ikke noen zombier her. Det er backpunch på den mappen her, er det ikke det? Trodde i hvert fall det var det. Jeg tror vi skal grabbe mulekicken her, for da har vi tre våpen. Åh, quick revive, ja, selvfølgelig. 500. Ja, vi må nesten ha den. Så der ber jeg, så har jeg en sjanse til. Nå hadde jeg tydeligvis... drikket 100 sånne Perker Cola, så nei, Perker Cola. Ja. Bullkick. 4000! Jeg trodde ikke det var så dyrt. Jeg elsker ikke til skrik. Ikke skrik så fælt, da. Faksa nå, det er på helvete. Plutselig var det ganske mange her, ja. Åh, death machine, bitches! Woohoo! That is right, you die! I survive! For now! Det er 4000 points, men jeg tror ikke jeg kan kjøpe den mens jeg har den her. Det er det som... Ok, det er en crawler. Eller var det en crawler? Burde egentlig tenke på å skaffe meg en crawler etter hvert her. Er du siste? Det var den. Faen! Jeg trodde kanskje at det var flere, men nei da. Mulekick. Det er vel det maks antall. Ja, det var siste perk jeg kunne ha. Da ble det ikke noe av det perk-cola-greiene, men det får bare være. Nå er det å prøve å få et bra våpen. Eller jeg har jo i serien da, men... Packpunchen, er det på den mappen her? Jeg må få skaffe en crawler så jeg kan utforske litt. Prøve å finne packpunchen. Jeg tror kanskje ikke at det er her. Jeg kan ikke huske at jeg og Espen packpunchet på den mappen her. Likte den Haymakeren da. Kult navn nå. It's the Haymaker, bitches! You wanna taste this Haymaker? It's gonna hurt! It's kinda spicy! No! I kill you! I kill you! You die! I survive! Ah! Se hvor faen raskere jeg da! Åh! ICR, motherfuckers! Åh, shit! Nei, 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 nei! Ikke sette fast! Ikke sette deg fast, ikke sette deg fast. Det er så irriterende som det er på den måten. Bare line dem opp. Just like this. Faen! Der ble jeg for trigger happy. Der ble jeg for trigger happy, og så... Hva er det man fikser, ja? Trigger happy, og så glemte jeg å lage en crawler. Åh, ja, stemmer, jeg fikk den der... Glemte at jeg plukket den, ja. Nei, som sagt, jeg er usikker på om packpunchen er her. De kommer seg jævlig fort gjennom de der barrierene, altså. Åh, se, plutselig er de bak meg. Jeg hører ikke noen ting. Plutselig bare er de der. Nei, hva er det for noe da? Oh, Jesus, Jesus Christ, da meg, alene, alene. Åh, æsj, æsj, slutt. Ok, jeg tror vi må løpe litt videre her. Retreat, retreat. Vi løper litt rundt. Der var den tom faen meg, ja faen. Plukket opp ammunisjon på veien, hva var det for noe? Ah, bare glem det, bare glem det. Ok. Plukket opp ammo til ICR-en. ICR-en var rett her. Det som er så forbannet raske, vet du. Yeah.
Hori shall kneel before the might of the honorable. Okay. Ta litt med ro nå. Er du siste? Nei, jeg hører at det noe bak meg her. Ok, du i hvert fall der. Ok, jeg tror han siste. 10.000 poeng, ja! Holy fuck! Jeg må prøve å kaste en granat på den når... ikke har den lenger. Sånn, ja. Skal vi se. Sånn, ja. Very nice. Og det beste nå, for det er det som er greiene, jeg løper langt nok vekk fra nå, så respawner den et annet sted, og så med begge beina. Og det er irriterende. Så... men når du er to, så kan liksom en være i nærheten og passe på den, så at ikke det skjer. Men nå når jeg spiller single player, så kan jeg ikke gjøre det, så jeg må bare... ja, jeg kan ikke sitte og vente på at han skal følge etter meg og sånt, så jeg må bare... jeg har jo mange granater, har jeg. Er det fire det står? Er det det som betyr granatene mine? Jeg vet ikke. Uansett, jeg skal prøve å finne packpunchen. Jeg tror ikke det er på den mappen her, men det er jo lov å håpe. Jeg tror ikke jeg kan huske det. Kan vi prøve å ta og få en ny enn den haymakeren? Nå begynner den å få lite ammunisjon nå. Prøve en runde til der. Æsj, vesperen. With this SMG, I bring death. Nei, det er en sutt der. Der, ja. Nei, vent da, var det den som var burst? Det er den som er burst. Den, jeg trodde jeg likte den, men det gjør jeg ikke, for den er burst. Ok. Liten baby som ler av oss. Så da spawner den på et annet sted på mappet. Det var den jeg så der. Vi ser hvor er den spawner nå, tror jeg. Prøv å se etter lyset. Look for the beam. Såpass. Ja, der respawner han der, ja. Horsi det. Jeg har ikke flere granater, tydeligvis. Faen, han spurte jeg jo så jævlig også. Det var granater her, tror jeg. Ok. Nei, dæva han av den! Fuck! Kødder du, eller? Æsj! Ja, stemmer, da har jeg de tre båtene, ja. Jeg har jo glemt helt at jeg hadde murkick, ja. Herregud. Blir så jævla treig med den her også. Nei, jeg må bruke ICR-en, altså. Ja, det var ikke den. Bruk opp ammunisjonen på aimmakeren, og så... flott da, flott da, flott da. Wow, ok, her går det jævlig fælt i. Der var den, ja. Plutselig er de bak meg, jeg hater de. Wow! Se, det er en sånn... faen irriterer hans, altså. Ok. Er du siste? Jeg tror kanskje du er siste. Ok, da har vi to crawler her. Jeg tror det var de to siste også. Ok. Prøv å få bytte ut den dredgen. Hva er det? En burst fucking assault rifle eller noe annet. Helvete, så varmt. Og nå fikk jeg... ja, jeg vet ikke hva jeg egentlig håper på, ja. Their annihilation with the priest, the emperor. Den tror jeg kan være bra. Ok, haymaker nå, ja.
Ok, så nå har vi ICR, vi har den. Trenger vi en bra, et bra våpen til. I hvert fall ikke... I hvert fall ikke den. Jeg tror MP40 nå, i hvert fall i senere runder, så er ikke den så veldig bra. Ah, the bullets shall rain upon the demon spawn. Nei, den sutter jeg nå. Faen! Ok, en siste gang. Hvis ikke, så tar jeg et våpen på veggen eller sånt nå. Ja, det ble MP40 nå likevel, men... Nei, vet du hva? Vi beholder den. MP40. Nei, som sagt, jeg tror ikke Backpunch er her, men nå tar jeg en siste runde rundt, bare for å se. Vent, det er et rom jeg ikke har vært i. Og det var her inn... Nei, ikke der. Her. Der har vi en bootlegger. Det må jeg prøve ut, da. Et jævla kjøkken, og... Ja. Ja, kanskje den er bra. Oi, den var så jævlig kul ut, da. Ok. Nei, det, jeg... Vet du hva? La meg ta og søke det opp sånn kjapt for å... For å være helt sikker, og hvertfall når vi har kommet såpass langt, så føler jeg at det er viktig å sjekke ut det. Skal vi se. Call of Duty. Black Ops 3. Verrukt. Pack Punch. Står det sikkert her om den inneholder eller ikke. Pack Punch Easter Egg. Fan, what the fuck. Det er sikkert ikke riktig. Can you Pack Punch on Verrukt? No, there isn't one on that map. The Packpunch machine debuted on the reise. Ja, ikke sant. Ja, nei, da er det ikke det. Det var det jeg trodde. Men da har jeg et ganske greit setup nå, så da er det ikke bare å overleve så lenge jeg kan. Og har jo det her blitt en bra runde da, jeg synes det. Så om jeg dabber nå, så er det helt greit. Da har vi fått en bra runde her. Vi testet ut denne. Det er litt kjære at det ikke er Packpunch, men når det mappet er kommet, så eksisterte ikke Packpunch. Det var det som var greia som jeg forstod. Det eksisterte rett og slett ikke Packpunch. Men jeg trodde jo Raygun fantes da. Det er kanskje ikke det eller eksisterte når det kom. Jeg vet da, fader jeg. Ok, nei, men da prøver vi bare å overleve så lenge vi kan. Vi har fått 313 kills. Holy shit. Der har vi MLG står på toppen her. Det er sikkert den der klassen jeg har laget. Hvis ikke dere vet hva MLG betyr, så er det... Det var veldig populært å si det før. Nå er det nesten bare litt cringy, men jeg bruker det fortsatt, da. Det er rett og slett hvis du gjør noe veldig badass i gaming... Ja, altså du kan bruke det i sport også, for eksempel, da. At, og det er vel det var MLG, men det passer best i gaming... På gaming-siden, da. Not on this day, commit at all! Passer best i gaming-format, ja. Oh, shit! Fire sale. Da er det... $10 per sånn her, sånn. Vi ser om vi får noe bra, da. Nå er det jævlig billig, i hvert fall. Nei, den tror jeg er sutt der. Vi løper til neste. Å, helvete! Move! Jesus. Var det ikke en her også? Nei. Vi rakk å bruke et våpen. Vi rakk å kjøpe en sånn... en sånn kiste. Var det et eller annet som skjedde? Jeg levela kanskje opp, jeg vet ikke. Enten et våpen som levela opp, eller så var det jeg som levela opp, karakteren min. Jeg var vel level 23? Nei, 24, ja, da tror jeg levela opp. Nå var jeg level 25. Nice, nice. Jeg vet hva, er 50, regner jeg med, er maks. Det var en crawler her, men jeg vet ikke hvor han ble av. Ok. Tjente opp ganske mye poeng, ganske mange kills. Jeg har brukt opp ammunisjonen på den her. Jeg håper at det kommer noe maks ammo etter hvert her. Hvis ikke så
tror jeg skal kjøpe ammo til ICR-en sånn i tilfelle. Tror jeg du siste. Very nice. Ok, skal vi se. Vi kjøper ammo til ICR-en. Nei, men da var det ikke noe backpunch her. Det suttet jeg litt. Men jeg får bare trøste meg selv med at det fantes ikke. Fantes rett og slett ikke når det mappet er kommet. Ok. Jeg føler det var et ganske greit sted å prøve å overleve. Det har jo kommet ganske... Gjort det ganske bra nå. Så langt. Jeg skal ikke jinxe det. Ah, plutselig er de bak meg. Det er det som er så jævlig kleint. Det er jo så jævlig mange, vet du. Holy shit. What the? Se på det her, da. Takk for det granater, jeg. Men du må ikke bare løpe rundt, og så prøve å ikke bli kuttet av sånn der. Du setter deg fast, men det er jo lettere sagt enn gjort, for de prøver jo å komme seg bak deg, ikke sant? Fikk en kammo til det våpenet her. Ikke jeg brukte det våpenet her så mye. Åh, max ammo! Åh, det var et jævlig dumt sted for dem å spåne. Men vi fikk en... Vi fikk en... Helt sikker. I kill you! Se da, jeg tømmer jo nesten et magasin. Få på knerta di. Ah! Slutt å spawn bak meg! 14.000 points. Hva faen skal jeg bruke alle disse poengene på da? Jeg har jo egentlig det... Nei, jeg må jo prøve å få en raygun da, hvis det finnes. Det kan ikke det finnes i det spillet her. Nå er jeg ganske fornøyd med våpenet min da. Det skal sies. Nei. Æsj. Æsj, det blir jo egentlig bare å bruke poenget på Mystery Boxen og håpe på å få noe bedre enn det jeg allerede har. Det blir jo det. Jeg vet ikke om det finnes noe bedre nå. Nå er jeg veldig fornøyd, hvis jeg er den og den. I stedet så blir vi ledd av noen jævla unge her, eller baby. Bye bye. Og det blir vanskeligere og vanskeligere nå når de tåler mer og mer. Ikke vi har pack punch, så... Åh, nei, åh, vi setter oss fast! Ja da, men vi har en quick revive. Har jeg poeng til å kjøpe med de der juggernautene og sånt igjen da? Åh, fuck. Åh, det her er ikke bra! Ah, ja. Nå var de på siden av meg, begge sidene. Jeg prøvde å kaste en granat for å... Nei. Men, det ble en bra lengde på videoen, folkens. Vi kom oss til runde 16. Vi overlevde 16 runder, det var jo veldig bra. Vi overlevde 20 runder på den andre banen som vi spilte. Som heter Nacht der und Toten, men nå hadde jeg det bra. Håper å si med våpen og sånt, da prøvde jeg egentlig bare å overleve så lenge jeg kunne. Vi fikk 410 kills, synes jeg så, før det forsvant. Nei, det var definitivt en bra runde. Jeg følte jeg hadde gjort det jeg ville der. Som sagt, fikk bra våpen, var ikke noe packpunch, da var det ikke noe vits å tenke på det. Ja, men det er det som er, du plutselig så er det zombier på begge sider, det er sånn du dever. Enten sånn, eller at sånn klein måte som jeg deva to ganger tidligere, at jeg... Holdt på å drepe en zombie, og så plutselig ble jeg treffet bakfra. Jeg vet ikke hva, hørte ikke at den kom opp mot meg en gang. Og så bare ett treff til, og så er du der liksom der sånn. Ja, kult. 410 kills, ja. Vi levelet opp til level 5, 25 mener jeg. Veldig kult. Ja. Veldig nice. Ok, da har vi spilt mappet Verrukt, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere likte denne videoen her, og gleder dere til å se mer Call of Duty Black Ops 3 Zombier, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær så snill å abonner, folkens, hvis ikke dere har gjort det fra før. Det hjelper kanalen så utrolig mye. Og vi er nødt til å få denne kanalen her større. Med over 3000 videoer, så synes jeg denne kanalen her fortjener mer enn 300-ish subs. Abonnenter. Jeg setter veldig pris på dere av dere som har abonnert, men vi er nødt til å få denne kanalen her større. Jeg synes den fortjener det. Så gjerne abonner, for på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.